Leksjon 1. Reiseplaner. Hei Anna, det er en god idé. Har du bestilt overnatting ennå? Hei John, ikke ennå. Jeg bestemmer fortsatt hvor jeg skal bo. Det er så mange alternativer i disse dager. Leter du etter et hotell eller noe annet? Jeg tenker på en Airbnb. Det føles mer koselig og lokalt. Det høres fint ut. Du kan ofte finne unike steder på den måten. Nøyaktig. I tillegg liker jeg å ha et kjøkken for å tilberede noen måltider. Smart valg. Det kan også spare penger på mat. Ekte? Har du funnet noen gode steder for turen? Jeg ser på et strandferiested. Jeg vil slappe av og nyte solen. Det høres fantastisk ut. Foretrekker du travle turiststeder eller rolige områder? Jeg foretrekker roligere steder hvor jeg kan slappe av og utforske i mitt eget tempo. Leksjon 2. Hobbyer og interesser. Morgen, Anna. Jeg er interessert i fotografering og spiller gitar. Hva med deg? Hei John, det er kult. Jeg elsker å male og gå på tur. Å male høres gøy ut. Hva liker du å male? Jeg liker landskap og naturscener. De er så beroligende. Jeg kan tenke meg. Å fange naturen på lerret må være givende. Det er det virkelig. Hvor lenge har du spilt gitar? I rundt 5 år nå. Jeg elsker å lære nye sanger. Det er flott. Spiller du noen spesiell sjanger? Mest folkemusikk og akustisk. Jeg liker historiefortellingen i sangene. Jeg elsker det. Både musikk og kunst forteller vakre historier. Absolutt. De er gode måter å uttrykke oss kreativt på. Leksjon 3. Historiske møter. Hei Anna, visste du at mange av disse var barn? Hei John, virkelig. Det er fascinerende. Hvem snakker du om? Jeg sikter til de tidlige møtene i Massachusetts. Riktig. Indianerne og nybyggerne hadde et komplekst forhold. Ja. Til å begynne med var de ikke vennlige på grunn av misforståelser. Det er sant. Det er interessant hvordan historien former våre perspektiver. Nøyaktig. Over tid ble det dannet noen allianser, men det var utfordrende. Ja. Det er viktig å lære av disse historiske hendelsene. Definitivt. De lærer oss om samarbeid og konflikt. Og viktigheten av kommunikasjon for å bygge relasjoner. Sikkert. Å forstå hverandres bakgrunn er avgjørende. Leksjon 4. Innovasjon på tvers av bransjer. Morgen, Anna. Teknologi har også revolusjonert ulike bransjer. Hei John, definitivt. Fra helsevesen til utdanning, det er utrolig. Høyre. Telemedisin har endret måten pasienter mottar omsorg på. Ja. Det gjør helsevesenet mer tilgjengelig for mange mennesker. Og innen utdanning har nettbasert læring åpnet for nye muligheter. Absolutt. Studentene kan lære fra hvor som helst nå. Det er utrolig hvordan teknologi bygger bro over gap på så mange felt. Ja. Det oppmuntrer også til innovasjon og nye ideer. Hvilken bransje tror du har hatt størst fordel? Jeg vil si helsetjenester, fordi det påvirker livene direkte. Det er et godt poeng.
Forbedret teknologi kan redde liv og forbedre resultater. Leksjon 5. Kunstens kraft. Hei, Anna. Har du sett maleriet av den mørkhårede kvinnen? Hei, John. Ja. Måten artisten fanger skuldrene hennes er fantastisk. Here. Når folk ser på dette maleriet, føler de ofte en dyp forbindelse. Absolutt. Det vekker så sterke følelser. Hva tror du den representerer? Jeg tror det symboliserer styrke og sårbarhet på samme tid. Ja. Kontrasten er kraftig. Det får deg til å tenke på historien bak uttrykket hennes. Nøyaktig. Kunst kan fortelle så mye uten å bruke ord. Jeg elsker hvordan det kan utløse forskjellige tolkninger fra seerne. Hver person ser noe unikt, som gjenspeiler sine egne erfaringer. Det er det fine med kunst. Det bringer mennesker sammen gjennom felles følelser. Sikkert. Det er en fantastisk måte å utforske menneskelige erfaringer. Leksjon 6. Skapelsesreisen. Hei, Anna. Visste du at Handel fullførte sitt berømte verk på bare 24 dager? Hei, John. Wow. Det er imponerende. Hva var hans reaksjon da han fullførte den? Da han ble spurt om hvordan han hadde det, sa han at det var som en guddommelig inspirasjon. Det er fascinerende. Det må ha vært en dyp opplevelse for ham. Ja. Det er utrolig hvordan kreativiteten kan flyte så intenst til tider. Definitivt. Noen ganger føler kunstnere seg helt i harmoni med arbeidet sitt. Har du noen gang opplevd en slags inspirasjon? Jeg har. Det er øyeblikk når ideer bare kommer til meg uten problemer. De øyeblikkene er magiske. De minner oss på hvorfor vi skaper. Nøyaktig. Det er som å ta del i noe som er større enn oss selv. Og det gjør det ferdige produktet enda mer givende. Leksjon 7. Å fange mat. Hei, Anna. Har du lagt merke til hvordan matbilder kan være så tiltalende og appetittvekkende? Hei, John. Absolutt. Riktig belysning og komposisjon er nøkkelen til flott matfotografering. Ja. En godt opplyst rett kan utgjøre hele forskjellen. Hva er din favorittmat å fotografere? Jeg elsker å fange desserter. De er fargerike og morsomme og style. Det høres deilig ut. Jeg liker også å fotografere salte retter. Teksturene i salte måltider kan være veldig interessante å fremheve. Nøyaktig. Jeg synes også garnityr setter en fin touch til presentasjonen. Ja. De kan heve retten og få den til å se enda mer appetittvekkende ut. Har du noen tips til nybegynnere innen matfotografering? Jeg vil foreslå å eksperimentere med naturlig lys og forskjellige vinkler for variasjon. Godt råd. Litt kreativitet kan gjøre et enkelt måltid til kunst. Leksjon 8. Søke etter li. Morgen, Anna. Jeg leste om barn som ble holdt i krisesentre fordi foreldrene deres ikke kunne finne et sted å bo. Hei, John. Det er hjerteskjærende. Det må være tøft for de familiene. Ja. Den fremhever viktigheten av rimelige boliger for alle. Absolutt. Alle fortjener et trygt sted å bo. Det er avgjørende for barnas velvære, spesielt. Definitivt. Stabilitet i boliger kan ha stor innvirkning på utviklingen deres.
Har du tenkt på hvordan vi kan hjelpe de som trenger det? Frivillig arbeid ved lokale krisesentre kan utgjøre en stor forskjell. Ja. Selv små donasjoner kan bidra til å forsørge familier. Å øke bevisstheten om boligspørsmål er også viktig. Sikkert. Sammen kan vi gå inn for endring i lokalsamfunnene våre. Leksjon 9. Reise med fly. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på hva som skjer ved innsjekkingsskranken? Hei John, ja. Du trenger boardingpasset og passet klart, ikke sant? Nøyaktig. Etter at du har vist dem, sjekker de bagasjen din hvis du har noe. Høyre. Så hva skjer videre? Etter innsjekking går du videre til sikkerheten. De sjekker baget og personlige eiendeler. Ja. Det kan være litt stressende, spesielt i travle tider. Sikkert. Men når du først er ferdig, er det vanligvis jevn seiling til porten. Absolutt. Jeg elsker spenningen ved å vente med å gå ombord. Jeg også. Det er forventningen om å nå et nytt reisemål. Foretrekker du vindus- eller gangseter? Jeg liker vindusplasser for utsikten. Hva med deg? Leksjon 10. Grenser og grenser. Morgen, Anna. Har du hørt om hvordan grensene har endret seg i Europa? Hei John, ja. Det er interessant hvordan Storbritannia rullet tilbake sine grenser. Nøyaktig. Men så ble de gjeninnført på europeisk nivå. Det er som å flytte grenser som svar på politiske endringer. Høyre. Det får deg til å tenke på suverenitetens natur. Definitivt. Land må balansere uavhengighet og samarbeid. Og utfordringene som følger med å opprettholde disse relasjonene. Ja. Det er en kompleks situasjon som påvirker mange mennesker. Sikkert. Historien viser oss hvordan grenser kan forme liv dramatisk. Leksjon 11. Finne veibeskrivelser. Hei, Anna. Unnskyld meg. Vet du hvor innsjekkingsskranken er? Hei John, det er rett frem til venstre for deg. Takk. Jeg går alltid litt vill på travle flyplasser. Det kan være forvirrende. Flyplasser er ofte som små byer. Ja. Med alle skiltene og folk som beveger seg rundt. Høyre. Det er nyttig å følge skiltene og spørre hvis du er usikker. Godt poeng. Å spørre om veibeskrivelse kan spare tid. Nøyaktig. Og det er en fin måte å møte andre reisende på. Pleier du å komme tidlig for å unngå hastverket? Leksjon 12. Stolthet over arv. Morgen, Anna. Visste du at det walisiske folket er veldig stolte av sitt eget språk? Hei John, ja. Språket deres, walisisk, har en rik historie og arv. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan de har bevart det gjennom generasjoner. Ja. Språk er en så viktig del av identitet og kultur. Definitivt. Det knytter mennesker til deres røtter og tradisjoner. Jeg beundrer hvordan de feirer arven sin gjennom festivaler og musikk. Absolutt. Det holder kulturen deres levende og levende. Har du noen gang deltatt på en walisisk festival? Ikke ennå, men jeg vil gjerne oppleve det førstehånds. Det burde du. Det er en vakker måte å fordype deg i kulturen.
Sikkert. Jeg er spent på å lære mer om det. Leksjon 13, lære tall. Hei, Anna, visste du at vi lærer tall til alle, også små barn? Hei, John, det er sant. Tall er grunnleggende for læring. Nøyaktig. Det hjelper dem å forstå grunnleggende begreper om kvantitet og rekkefølge. Ja. I tillegg legger det grunnlaget for matematikkferdigheter senere. Høyere. Å gjøre det morsomt kan virkelig engasjere unge elever. Absolutt. Spill og sanger gjør det morsomt å lære tall. Har du sett noen kreative metoder for å lære tall? Jeg har sett fargerike diagrammer og telleleker som virkelig fanger oppmerksomhet. Det er flotte verktøy. Visuelle elementer kan forbedre minnet. Ja. Det er fascinerende hvordan barn fanger opp konsepter gjennom lek. Sikkert. Alt handler om å gjøre læring til en positiv opplevelse. Leksjon 14, musikkleden. God morgen, Anna, det er fantastisk. Kan du spille noen sanger? Hei, John, jeg kan spille noen populære. Hva liker du? Jeg liker klassisk rock og noen popsanger. Gode valg. Jeg kan spille et par hits fra 80-tallet. Det høres gøy ut. Spiller du noen instrumenter? Jeg spiller gitar og litt piano. Hva med deg? Jeg spiller også gitar. Det er et så allsidig instrument. Ja. Du kan spille så mange sjangre med den. Opptrer du ofte? Noen ganger på lokale arrangementer. Det er litt nervepirrende, men spennende. Jeg vil gjerne høre deg spille en gang. Leksjon 15, Niagara Falls. Hei, Anna. Har du noen gang vært i Niagara Falls? Hei, John, ja. Det er et så kjent sted med fantastisk utsikt. Absolutt. Mange turister besøker det hvert år. Det er et must-see for alle som reiser til det området. Tok du noen bilder da du var på besøk? Ja, fossen er så pittoresk. Jeg har noen fantastiske bilder. Det er kjempebra. Tåken og regnbuene skaper en så magisk atmosfære. Definitivt. Og lyden av vannet er også utrolig. Husker du noen morsomme aktiviteter du gjorde der? Jeg tok en båttur rett opp til fossen. Det var spennende. Jeg vedder. Det er en uforglemmelig opplevelse. Leksjon 16, livets verdi. Morgen, Anna, synes du det er viktig å bekrefte verdigheten i livene våre? Hei, John, absolutt. Hvert liv har verdi og mening. Ja. Dette arbeidet fortsetter å fremheve disse sannhetene. Det er viktig å gjenkjenne og feire hver enkelts historie. Nøyaktig. Hver persons erfaringer bidrar til den større fortellingen. Denne historien fortsetter og former vår forståelse av menneskeheten. Høyere. Å dele disse historiene kan inspirere andre. Ja. Det fremmer empati og tilknytning mellom mennesker. Det er en vakker påminnelse om kraften i fellesskapet. Leksjon 17, plasser i bølgene. Hei, Anna, la du merke til hvor mange barn som lærer å svømme på stranden? Hei, John, ja.
Det er et så morsomt sted for dem å leke i vannet. Absolutt. Bølgene og sanden gjør det til et spennende miljø. Og svømming er en så viktig ferdighet for sikkerheten. Nøyaktig. Mange barn begynner med flytetøy før de lærer å svømme. Ja. Det er flott å se dem få selvtillit i vannet. Har du noen gang lært noen å svømme? Jeg har. Det er givende å se fremgangen deres. Det liker jeg også. Gleden i ansiktene deres er uvurderlig. Sikkert. Har du en favoritt-strandaktivitet? Jeg elsker å bygge sandslott med barn. Hva med deg? Leksjon 18, shopping fordeler. Morgen, Anna, har du hørt at mange butikker tilbyr rabatter? Hei John, ja. Det er en fin måte å spare penger mens du handler. Høyre. Og noen steder har et lojalitetskortprogram også. Disse programmene kan virkelig legge opp. Du får belønning for vanlige kjøp. Nøyaktig. Det er hyggelig å motta spesialtilbud for å være en lojal kunde. Har du noen lojalitetskort? Det gjør jeg. Jeg bruker dem i favorittbutikken min. Samme her. De sender meg ofte kuponger basert på handlevanene mine. Det er nyttig. Det føles som om du får mer for pengene. Definitivt. Dessuten oppmuntrer det meg til å handle der oftere. Det er en vinn-vinn-situasjon for både kunder og butikker. Leksjon 19, flying high. Hei, Anna. Har du noen gang sett for deg å fly nær tretoppene? Hei John, ja. Det må føles utrolig å sveve over landskapet. Jeg vet. Selv om vi ikke kan fly som fugler, er det fortsatt en spenning. Absolutt. Jeg elsker ideen om å se verden ovenfra. Det gir et helt nytt perspektiv på natur og byer. Sikkert. Har du noen gang vært i et lite fly? Ja. Det var spennende å se alt fra luften. Jeg vedder. Utsikten må være fantastisk. Det var det virkelig. Jeg følte meg som en fugl et øyeblikk. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne oppleve det en dag. Det burde du. Det er et uforglemmelig eventyr. Leksjon 20, finne veibeskrivelser. Morgen, Anna. Kan du hjelpe meg med veibeskrivelse? Hei John, helt klart. Hvor må du gå? Jeg leter etter biblioteket. Bare gå rett i omtrent 2 kvartaler, og ta deretter til venstre. Skjønner det. Er det langt herfra? Ikke i det hele tatt. Det er bare en kort spasertur unna. Det er flott. Jeg elsker å gå i frisk luft. Jeg også. Det er en fin måte å rense tankene dine på. Besøker du biblioteket ofte? Ja. Jeg liker å lese og finne nye bøker. Samme her. Det er en skattkiste av kunnskap. Leksjon 21, prioritering av oppgaver. Hei, Anna. Jeg tenkte at vi skulle liste opp oppgavene våre i prioritert rekkefølge. Hei John, det er en god idé. Det hjelper oss å holde orden. Nøyaktig. Når vi har listen, kan vi sette av tid til hver oppgave. Ja. Det gjør det lettere å administrere tiden vår effektivt.
Bør vi starte med å identifisere de mest presserende oppgavene? Definitivt. Haster kan hjelpe oss med å bestemme hva som kommer først. Etter det kan vi fokusere på viktige, men mindre presserende oppgaver. Høyre. Alt handler om å balansere arbeidsmengden vår. Og sørge for at vi ikke overser noe vesentlig. Nøyaktig. Jeg føler meg mer produktiv når jeg har en klar plan. Jeg også. En godt strukturert liste kan virkelig øke effektiviteten vår. Leksjon 22. Gamle religioner. Morgen, Anna. Visste du at romerne hadde mange guder og religioner? Hei, John. Ja. Mytologien deres er ganske fascinerende. Nøyaktig. De tilba forskjellige guder for forskjellige aspekter av livet. Høyre. Og noen andre kulturer hadde lignende tro. Ja, som de to religionene som fokuserte på én hovedgud. Det er interessant. Den viser hvordan ulike kulturer nærmer seg spiritualitet. Faktisk. Tilbedelsen av én gud kan skape en sterk følelse av fellesskap. Absolutt. Det fremmer enhet blant følgere. Har du en favorittmyte eller historie fra den tiden? Jeg elsker historien om Herkules og hans 12 arbeider. Det er så eventyrlig. Det er en klassiker. Den lærer leksjoner om styrke og utholdenhet. Leksjon 23. Edisons arv. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på Thomas Edisons oppfinnelser? Hei, John. Ja. Han er mest kjent for lyspæren og fonografen. Nøyaktig. Disse oppfinnelsene forandret verden på så mange måter. Høyre. Lyspæren revolusjonerte måten vi lyser opp våre rom. Og fonografen brakte musikk inn i hjemmene som aldri før. Ja. Det var begynnelsen på innspilt musikk. Edison levde til en høy alder, noe som gjorde at han kunne se virkningen hans. Det er utrolig å tenke på hvordan oppfinnelsene hans fortsatt påvirker oss i dag. Definitivt. Hans arbeid la grunnlaget for moderne teknologi. Har du en favorittoppfinnelse av ham? Jeg tror lyspæren er min favoritt. Det er en så enkel, men kraftig idé. Leksjon 24. Vakre kreasjoner. Morgen, Anna. Jeg så akkurat noen vakkert laget håndverk på markedet. Hei, John, og de høres spennende ut. Hva slags håndverk? Det var håndlaget keramikk og intrikate smykker. Wow. Kommer de i forskjellige stiler? Ja. Noen var tradisjonelle, mens andre hadde en moderne vri. Det er flott. Jeg elsker unike ting som forteller en historie. Nøyaktig. Hvert stykke gjenspeiler kunstnerens kreativitet og kultur. Har du noen gang prøvd å lage ditt eget håndverk? Jeg har drevet med keramikk. Det er en morsom og rotete prosess. Jeg vedder. Jeg vil gjerne bli med på en keramikkurs en dag. Det høres ut som en fantastisk idé. Det kan være en flott hobby. Leksjon 25. Sport og reklame. Hei, Anna. Visste du at sport gir mange temaer som er viktige for reklame? Hei, John. Ja. Hastighet, styrke og konkurranse er alle gode salgsargumenter. Nøyaktig. Annonser bruker ofte idrettsutøvere for å symbolisere disse egenskapene.
Det er fascinerende hvor stor innflytelse sport har på markedsføringsstrategier. Høyre. Og utholdenhet er et annet avgjørende tema. Ja. Det gir gjenklang med folk som beundrer hardt arbeid og engasjement. Har du en favoritt-sportsannonse som inspirerte deg? Jeg elsker Nike-annonsene. De fremmer alltid å presse grensene dine. Samme her. Budskapet deres er styrkende og motiverende. I tillegg har de ofte ekte idrettsutøvere, noe som gir autentisitet. Nøyaktig. Det får kampanjen til å føles relaterbar og ekte. Leksjon 26, sykehusinnsikt. Morgen, Anna. Jeg leste at svikt er rundt 20% for pasienter på sykehus. Hei John, det høres bekymringsfullt ut. Hva er de gode nyhetene? Den gode nyheten er at alt på sykehuset er rettet mot å forbedre omsorgen. Det er betryggende. Det betyr at de fokuserer på pasientresultater. Ja. Sykehusene jobber hele tiden med å redusere feilprosenten. Det er viktig. Hvilke strategier bruker de? De investerer i bedre opplæring for ansatte og avansert teknologi. Det gir mening. Teknologi kan øke pasientsikkerheten betydelig. Nøyaktig. Og de legger også vekt på teamarbeid og kommunikasjon blant ansatte. Dette er nøkkelfaktorer for å gi effektive helsetjenester. Sikkert. Det er oppmuntrende å se at sykehus prioriterer pasientens velvære. Leksjon 27, motefunn. Hei Anna, har du sjekket ut de siste motetrendene? Hei John, det har jeg. Det er noen virkelig spennende stiler denne sesongen. Perfekt. Jeg trenger også nye sko. Hva er trending akkurat nå? Sneakers er fortsatt veldig populære, spesielt tykke stiler. Jeg elsker tykke sneakers. De er både komfortable og stilige. Ja. De passer godt til uformelle antrekk. Hva slags sko ser du etter? Jeg tenker på noe allsidig for hverdagsbruk. Det høres flott ut. Har du vurdert ankelstøvletter? Ankelstøvletter kan være et godt valg. De er stilige og funksjonelle. Absolutt. I tillegg kan de enkelt kles opp eller ned. Jeg skal definitivt se nærmere på dem. Mote kan være så morsomt å utforske. Leksjon 28, kassespørsmål. Morgen, Anna. Kan jeg gjøre opp betalingen for tilleggskostnader i kassen? Hei John, ja. De fleste steder lar deg legge til ekstra kostnader i kassen. Det er godt å vite. Det gjør ting mer praktisk. Definitivt. Det er nyttig når du kjøper flere varer. Er det noen varer som vanligvis koster ekstra? Ja, varer som garantier eller gaveinnpakning kommer ofte med ekstra avgifter. Jeg skjønner. Det er viktig å sjekke disse detaljene før du fullfører et kjøp. Absolutt. Hvis du leser det som står med liten skrift, kan du spare deg for overraskelser. Jeg prøver alltid å gjøre det nå. Det er en god vane å utvikle seg. Sikkert. Å være informert hjelper deg å ta bedre beslutninger mens du handler. Nøyaktig. Jeg føler meg tryggere når jeg vet hva jeg kan forvente. Leksjon 29, utfordringer med dagligvarehandel. Hei Anna, dagligvarehandel kan være vanskelig noen ganger, ikke sant? Hei John,
Absolutt. Det er vanskelig å inspisere produktene på forhånd. Nøyaktig. Du kan ikke alltid velge de spesifikke elementene du vil ha. Det er så sant. Jeg finner ofte knust frukt når jeg kommer hjem. Samme her. Det får meg til å ønske jeg kunne plukke dem selv. Høyre. Det handler om å få de ferskeste alternativene. Har du noen gang prøvd å handle på et bondemarked? Ja. Produktene der er vanligvis mye bedre. Jeg elsker variasjonen og muligheten til å snakke med bøndene. Jeg også. Det føles mer personlig og givende. I tillegg kan du ofte finne unike varer du ikke vil se i butikker. Leksjon 30. Organisering med lagring. Morgen, Anna. Jeg har brukt oppbevaringskasser for å organisere plassen min. Hei John, det høres nyttig ut. Merker du dem for enkel tilgang? Ja. Det hjelper meg å finne ting raskt uten å grave rundt. Det er en smart idé. Hva lagrer du i dem? For det meste sesongvarer og ekstrautstyr, som feriedekorasjoner. Stor. Det er fint å holde disse tingene unna. Nøyaktig. Jeg kan fokusere på det essensielle i boarealet mitt. Hvordan bestemmer du hva som skal i hvilken søppelkasse? Jeg kategoriserer dem etter type og bruksfrekvens. Det gir mening. Det er viktig å holde orden på ting. Definitivt. Det sparer tid og reduserer stress når du leter etter varer. Leksjon 31. Kanadas nasjonalparker. Hei Anna, visste du at Kanadas nasjonalparksystem startet i Banff? Hei John, ja. Den er kjent for sine fantastiske naturlige egenskaper. Nøyaktig. Fjellene og innsjøene der er fantastiske. Og det er også hjemsted for en rekke dyreliv. Høyre. Du kan se alt fra bjørn til elg i deres naturlige habitat. Det er utrolig hvor mangfoldig økosystemet er. Har du besøkt noen nasjonalparker i Canada? Jeg har vært hos Jasper. Naturen var uforglemmelig. Jasper er vakker. Jeg elsker stjernehimmelen der om natten. Ja. Det er et av de beste stedene for stjernekikking. Jeg vil gjerne utforske flere parker og deres unike egenskaper. Leksjon 32. Jazz Evolution. Morgen, Anna. Har du hørt om de forskjellige jazzstilene? Hei John, ja. Bop og cool jazz er fascinerende sjangre. Nøyaktig. De representerer et skifte i jazzmusikken i løpet av det 20. århundre. Noen foretrakk disse nyere typene på grunn av deres kompleksitet. Høyre. Bop har så intrikate rytmer og raskt tempo. Og cool jazz gir en mer avslappet stemning. Ja. Den er perfekt for å slappe av og nyte musikken. Har du en preferanse mellom de to? Jeg lener meg mot cool jazz for dens jevne lyd. Det setter jeg også pris på. Det er flott for en rolig kveld hjemme. Absolutt. Begge stilene har sin unike sjarm. Leksjon 33. Utforske gamle bygninger. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på historien til alle de gamle bygningene i byen vår? Hei John, ja. De har så mange historier å fortelle.
Noen fortalte meg at et av husene dateres tilbake til 1800-tallet. Wow, det er imponerende. Det må ha sett så mye endring i løpet av årene. Nøyaktig. Jeg lurer på hvordan livet var den gang. Jeg også. Det er fascinerende å forestille seg menneskene som bodde der. Synes du vi bør ta en historisk omvisning en gang? Det høres ut som en god idé. Vi kan også lære mer om deres arkitektur. Absolutt. Hver stil forteller en annen historie om den epoken. Og det er en fin måte å sette pris på byens arv. Jeg er enig. Å utforske gamle bygninger kan være som å gå tilbake i tid. Leksjon 34. Indre egenskaper. Morgen, Anna. Jeg så et sitat som sa at det er dine egenskaper som betyr noe, ikke bare utseendet ditt. Hei John, det er så sant. Indre egenskaper er det som definerer oss. Nøyaktig. Vennlighet og ærlighet er mye mer verdifullt. Ja. Disse egenskapene bygger sterke relasjoner. Har du noen gang møtt noen som i utgangspunktet var lite tiltalende, men som viste seg å være fantastisk? Definitivt. Jeg har møtt folk som var sjenerte, men som hadde utrolige talenter. Det er en påminnelse om ikke å dømme for raskt. Ja. Alle har noe unikt å tilby. Jeg tror selvtillit også kommer av å erkjenne våre indre styrker. Absolutt. Når vi verdsetter oss selv, vises det i samspillet vårt. Jeg elsker det perspektivet. Det oppmuntrer til en mer inkluderende tankegang. Leksjon 35. Kampen for uavhengighet. Hei, Anna. Visste du at det var mye kamp mellom amerikanerne og britene i flere år? Hei John, ja. Kampen for uavhengighet var intens. Nøyaktig. Det formet nasjonen vi kjenner i dag. Hva tror du var hovedårsakene til konflikten? Beskatning uten representasjon var en stor faktor. Det gir mening. Folk følte at stemmene deres ikke ble hørt. Høyre og ønsket om selvstyre spilte også en stor rolle. Ja. Det er fascinerende hvordan disse hendelsene fortsatt påvirker oss. Sikkert. Å forstå historien hjelper oss å sette pris på vår frihet. Jeg er enig. Det er viktig å lære av fortiden. Og for å sikre at vi beskytter rettighetene våre i fremtiden. Leksjon 36. Strykehjelp. Morgen, Anna. Har du et strikebrett og strikejern jeg kan låne? Hei John, ja. Jeg har begge deler. Hva trenger du for å stryke? Jeg har noen skjorter som trenger litt oppmerksomhet før møtet mitt. Det er ikke noe problem. Jeg kan vise deg hvordan du bruker dem hvis du vil. Det ville vært flott. Jeg er ikke den beste til å stryke. Ingen bekymringer. Det krever bare litt øvelse. Det setter jeg pris på. Det er fint å ha en hjelpende hånd. Selvfølgelig. Vi trenger alle litt hjelp noen ganger. Nøyaktig. Kanskje jeg kan lage middag til deg som takk. Det høres ut som en rettferdig handel. Jeg ville elske det. Stor. La oss lage en plan. Leksjon 37. Fruktvalg. Hei, Anna. Når jeg handler mat, går jeg vanligvis for bananer, epler og appelsiner for en variasjon. Hei John, det er gode valg. De er alle næringsrike og deilige.
Nøyaktig. Jeg elsker å ha frisk frukt for hånd til snacks. Jeg også. Har du en favoritt blant disse? Jeg tror bananer er favoritten min. De er så praktiske. Jeg liker epler. De er sprø og kommer i mange varianter. Det er sant. Foretrekker du dem søte eller syrlige? Jeg foretrekker søte epler som Fuji eller Honeycrisp. Godt valg. Hva med appelsiner? Bruker du dem i oppskrifter? Ja. Jeg lager fersk juice eller legger dem til salater for en smakfull smak. Det høres forfriskende ut. Det skal jeg prøve neste gang. Leksjon 38. Lær av andre. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvordan det å lære om andres interesser gjør oss til bedre mennesker. Hei John, jeg er helt enig. Det åpner sinnet vårt for nye perspektiver. Nøyaktig. Jo mer vi forstår andre, jo mer empati utvikler vi. Ja. Det hjelper oss å sette pris på ulike kulturer og opplevelser. Har du noen gang lært noe overraskende av noen? Absolutt. Jeg møtte en gang noen som brenner for keramikk, og det inspirerte meg til å prøve det. Det er fantastisk. Jeg tror det kan være så givende å prøve nye hobbyer. Definitivt. Det er også en fin måte å få kontakt med folk på. Og det hjelper oss å vokse som individer. Hvilke nye interesser har du utforsket i det siste? Jeg har begynt å lære om fotografering. Det er fascinerende å fange øyeblikk. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se bildene dine en gang. Leksjon 39. Vektensyn. Hei Anna, jeg sørget for at vi ikke skulle ha noen problemer med vekten på turen vår. Hei John, det er smart. Det er viktig å pakke med omhu. Nøyaktig. Jeg sjekket grensene for bagasjen vår. God idé. Det kan være et problem hvis vi overskrider grensene. Here. Jeg fokuserte også på å ta med lette klær. Det er en flott strategi. Lagdeling kan også hjelpe. Ja. Det sparer plass og holder oss forberedt på forskjellig vær. Hva med snacks? Tar du med noen? Jeg tenker på å pakke litt stiblanding. Den er lett og næringsrik. Perfekt. Det vil holde oss energiske under våre eventyr. Jeg kan ikke vente på turen. Planlegging er halve moroa. Leksjon 40. Bevaringsbevissthet. Morgen, Anna. Visste du at andre arter nesten ble utryddet, som de store præriepattedyene kalt bison? Hei John, ja. Det er sjokkerende hvor mange det pleide å være. Nøyaktig. Det var en gang millioner av bisonene som streifet rundt på slettene. Det er utrolig å tenke på hvor viktige de var for økosystemet. Here. De spilte en betydelig rolle i å vedlikeholde gressletter. Og deres tilbakegang hadde en ringvirkning på andre arter også. Ja. Bevaringsarbeid er avgjørende for å beskytte det som er igjen. Jeg er enig. Det er viktig å øke bevisstheten om disse problemene. Har du noen gang besøkt en nasjonalpark for å se bison? Jeg har. Det var utrolig å se dem i deres naturlige habitat. Det vil jeg gjerne oppleve. Det er en påminnelse om viktigheten av bevaring av dyreliv. Leksjon 41. Reformasjonen. Hei Anna,
Visste du at etter år 1500 brøt mange mennesker i Europa ut av den katolske kirken? Hei John, ja. Det var et viktig øyeblikk i historien kjent som reformasjonen. Nøyaktig. Folk søkte mer personlige forbindelser til sin tro. Høyre. Personer som Martin Luther spilte en avgjørende rolle i denne bevegelsen. Ja. Hans 95 teser utløste mye debatt og forandring. Det er fascinerende hvordan disse hendelsene formet moderne kristendom. Definitivt. Fremveksten av forskjellige kirkesamfunn dukket opp fra disse endringene. Og det førte også til større religionsfrihet over tid. Ja. Det er interessant å tenke på hvordan disse historiske hendelsene fortsatt påvirker oss i dag. Leksjon 42, leverandørtilkoblinger. God morgen, Anna, det er fantastisk. Fant du noen potensielle leverandører til selskapet vårt? Hei John, ja. Jeg oppdaget noen som ser lovende ut. Stor. Hva slags produkter tilbyr de? De spesialiserer seg på miljøvennlige materialer, som passer perfekt til våre mål. Det er fantastisk. Bærekraft er så viktig i dag. Absolutt. Jeg tror det vil tiltrekke seg flere kunder også. Har du kontaktet dem ennå for tilbud? Ja, jeg sendte ut forespørsler i går, og jeg venter på svarene deres. Perfekt. Jeg er spent på å se hva de kommer tilbake med. Jeg også. Hvis de oppfyller våre standarder, kan vi samarbeide med dem. Jeg gleder meg til å gå videre med dette. Leksjon 43, restaurantanbefalinger. Hei Anna, kan du anbefale noen gode restauranter i nærheten? Hei John, selvfølgelig. Leter du etter en bestemt type mat? Jeg er i humør for italiensk. Det er et fantastisk italiensk sted nede i gaten som heter Bella Italia. Det høres flott ut. Hva anbefaler du der? Pasta primaveraen deres er fantastisk, og tiramisuen er et must prøve. Enam. Jeg elsker en god dessert. Er det et intimt sted? Ja, det har en koselig atmosfære, perfekt for en hyggelig middag. Kjempebra. Jeg skal definitivt sjekke det ut denne helgen. Leksjon 44, musikalske samlinger. Morgen, Anna. Jeg tenkte på hvordan musikere ofte spiller instrumenter for små sammenkomster. Hei John, ja. Det gir en fin touch til enhver begivenhet. Høyre. Å ha en nabolagsmusiker kan skape en så varm atmosfære. Absolutt. Det er noe spesielt med levende musikk. I tillegg kan reisegrupper bringe forskjellige lyder og stiler. Ja. De deler ofte unike kulturelle opplevelser gjennom musikken sin. Har du en favoritttype levende musikk? Jeg liker akustiske forestillinger, de føles veldig personlige. Jeg er enig. Det er hyggelig å høre det rå talentet til musikerne. Leksjon 45, kunsten å overtale. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan noen ikke helt kunne tvinge sin vilje på andre. Hei John, det er et godt poeng. Hvis noen blir for krevende, kan de møte motstand. Nøyaktig. Det handler om å balansere autoritet og forståelse. Ja. Det er mer sannsynlig at folk reagerer positivt hvis de føler seg respektert.
Har du noen gang opplevd en situasjon der noen var for påtrengende? Definitivt. Det fører ofte til misforståelser og konflikter. Høyre. Effektiv kommunikasjon krever tålmodighet og empati. Jeg er enig. Det er viktig å lytte så mye som vi snakker. Ekte. Å finne felles grunnlag kan virkelig hjelpe med å overtale andre. Ja, og noen ganger kan humor også dempe spenningen. Absolutt. En letthjertet tilnærming kan gjøre en stor forskjell. Leksjon 46. Hold deg sammen. Morgen, Anna. Jeg forbereder meg til et møte. Jeg skal prøve å forbli fattet og si min sak tydelig. Hei John, det er en smart strategi. Å holde seg rolig kan virkelig hjelpe deg med å kommunisere effektivt. Ja. Det er lett å bli forvirret, spesielt når følelsene er høye. Definitivt. Å puste dypt kan være nyttig før du snakker. God idé. Det hjelper med å tømme sinnet og fokusere på budskapet. Nøyaktig. Har du også tenkt å bruke visuelle hjelpemidler under presentasjonen? Ja. Jeg tror bilder kan forsterke poengene mine og holde alle engasjert. Det er en flott tilnærming. Folk husker ofte bilder bedre enn ord alene. Sikkert. Jeg ønsker å gjøre et varig inntrykk. Leksjon 47. Møteforfriskninger. Hei Anna, synes du vi bør ha noen forfriskninger under møtet? Hei John, jeg synes det er en god idé. Snacks kan holde energinivået oppe. Nøyaktig. Det bidrar også til å skape en mer avslappet atmosfære. Ja. Hva har du tenkt å organisere? Jeg tenkte på litt kaffe, bakverk og kanskje frukt. Det høres perfekt ut. En variasjon vil imøtekomme ulike preferanser. Høyre. I tillegg viser det at vi bryr oss om deltakernes komfort. Absolutt. Det kan også oppmuntre til mer åpne diskusjoner. Ja. Jeg håper det vil hjelpe alle til å føle seg mer komfortable. Leksjon 48. Effektiv kommunikasjon. Morgen, Anna. Har du noen tips for effektiv kommunikasjon? Hei John, ja. Å bruke kroppsspråk er avgjørende. Jeg er enig. Det kan formidle tillit og engasjement. Nøyaktig. Å opprettholde øyekontakt viser at du er interessert. Ja. Nikking kan også oppmuntre foredragsholderen til å fortsette. Høyre. Å unngå å krysse armene kan få deg til å virke mer tilgjengelig. Det er gode poeng. Hva med vokaltonen? Det er også viktig. En varm tone kan gjøre budskapet ditt mer innbydende. Ja. Å variere tonehøyden kan holde på lytterens oppmerksomhet. Absolutt. Kommunikasjon handler ikke bare om ord, det er en komplett pakke. Jeg elsker det perspektivet. Det understreker virkelig kunsten å komme i kontakt med andre. Leksjon 49. Pålitelige kilder. Hei Anna, er disse leverandørene pålitelige? Hei John, ja, de er generelt pålitelige, men de kan ha noen forsinkelser av og til. Det er godt å vite. Har du jobbet med dem før? Jeg har. Produktene deres er av høy kvalitet, men kommunikasjonen kan bli bedre. Jeg skjønner. Tydelig kommunikasjon er nøkkelen i ethvert forretningsforhold. Nøyaktig. Det hjelper med å sette forventninger fra starten.
Hva synes du vi bør gjøre hvis vi har problemer med dem? Jeg tror det er best å adressere problemer direkte, men vi bør også ha alternativer for sikkerhetskopiering. Flott idé. Det er alltid smart å ha alternativer. Ja. På den måten kan vi minimere forstyrrelser i arbeidsflyten vår. Jeg føler meg mer trygg på dette nå. Leksjon 50, å legge igjen en melding. Morgen, Anna, kan jeg legge igjen en melding til deg? Klart det, John. Selvfølgelig, hold på et sekund så jeg kan ta tak i penn og papiret. Takk. Jeg vil være sikker på at jeg inkluderer alle detaljene. Ikke noe problem? Hva vil du si? Jeg må minne deg på møtet i morgen 10:00. Skjønner det. Noe annet? Ja, spør om de kan sende dagsorden på forhånd. God idé. På den måten kan vi forberede oss bedre. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at vi dekker alt viktig. Leksjon 51, demokratiske drømmer. Hei, Anna. Jeg har tenkt på den demokratiske prosessen i det siste. Hei, John. Det er interessant. Hva tenker du på? Jeg tror vi demokrater fortsatt har en drøm for vår nasjons fremtid. Ja. Det er viktig å være håpefull og engasjert i politikk. Nøyaktig. Deltakelse er nøkkelen til å gjøre en forskjell. Hvilke endringer mener du vi må fokusere på? Spørsmål som utdanning og helsetjenester bør prioriteres. Jeg er enig. Disse områdene påvirker alles liv direkte. Ja. Når innbyggerne er informert og aktive, kan reelle endringer skje. Leksjon 52, å lage bibimbap. Morgen, Anna. Vet du hvordan du lager bibimbap? Hei, John. Nei, det gjør jeg ikke. Kan du lære meg det? Sikker? Det er en deilig koreansk rett med ris og diverse pålegg. Høres velsmakende ut. Hvilke ingredienser trenger vi? Du trenger ris, grønnsaker som spinat og gulrøtter og et stekt egg. Hva med sausen? Gochujang. Det er en krydret rød pepperpasta som gir god smak. Enam? Hvordan setter vi det hele sammen? Du koker risen, så teier grønnsakene og blander deretter alt med sausen. Det høres enkelt nok ut. Jeg kan ikke vente med å prøve det. Du kommer til å elske det. Det er fargerikt og sunt også. Leksjon 53, sunn livsstil. Hei, Anna. Jeg har endret livsstil nylig. Hei, John. Det er flott. Hvilke endringer har du gjort? Vel, først begynte jeg å spise et balansert kosthold med mye frukt og grønnsaker. Det høres deilig ut. Hvilken frukt liker du best? Jeg elsker bær, spesielt jordbær og blåbær. De er så forfriskende. Jeg er enig. De er ikke bare velsmakende, men også fulle av vitaminer. Nøyaktig. Jeg har også drukket mer vann. Det er viktig. Å holde seg hydrert hjelper med energinivået, ikke sant? Ja. Og jeg har begynt å trene regelmessig også. Det er fantastisk. Hva slags øvelser gjør du? Jeg blander kondisjonstrening med styrketrening. Det holder ting interessant. Leksjon 54, betydningen av trær. Morgen, Anna.
har du tenkt på viktigheten av trær? Hei John, definitivt. De gir oss tre og trelast, men vi må være forsiktige. Høyre. Noen ganger hogger folk for mange trær for tømmer. Nøyaktig. Det kan føre til avskoging, som skader miljøet. Ja. Trær er avgjørende for ren luft og dyrelivshabitater. Og de bidrar til å regulere klimaet også. Absolutt. Vi bør fremme bærekraftig praksis for hogst. Ja. Å plante nye trær kan bidra til å balansere det som er kuttet. Jeg elsker den ideen. Det handler om å beskytte planeten vår for fremtidige generasjoner. Leksjon 55, shoppingspenning. Hei Anna, hørte du om salget her? Hei John, ja. Jeg er så spent. La oss finne noen gode tilbud. Absolutt. Salg er det perfekte tidspunktet for å hente det vi trenger. Har du noe spesifikt i tankene? Jeg ser etter en ny jakke. Min begynner å bli gammel. Jeg trenger et par nye sko. Mine favoritter er utslitte. La oss sjekke ut skodelen først, da. God idé. Jeg håper de har noen stilige alternativer. Jeg er sikker på at de vil. Det er alltid gøy å utforske nye stiler. Ja. I tillegg gjør shopping sammen det enda bedre. Definitivt. La oss finne noen skatter i dag. Leksjon 56, værvarsler. Hei Anna, det ser ut til at vi får regn i morgen. Hei John, virkelig. Jeg håper den ikke er for tung. Samme her. En lett dusj er greit, men kraftig regn kan være et problem. Jeg vet. Det kan ødelegge uteplaner. Har du planlagt noen aktiviteter? Jeg tenkte å gå en tur. Det kan hende jeg må legge om tidsplanen. Det er en god idé. Vandring i regnet kan være glatt. Nøyaktig. Jeg vil heller vente på en solskinnsdag. La oss holde øye med værmeldingen. Avtalt. Forhåpentligvis løser det seg snart. Leksjon 57, styrke i konflikt. Hei Anna, det er interessant hvordan styrke og medfølelse kan eksistere side om side, selv midt i konflikten. Hei John, det er sant. Det krever ofte stor styrke å vise medfølelse i tøffe tider. Nøyaktig. Ironisk nok kan det å vise empati være kraftigere enn sinne. Ja. Det hjelper å løse problemer mer fredelig. Har du sett eksempler på dette? Jeg har. I mange historiske begivenheter gjorde ledere som valgte medfølelse ofte varige endringer. Det er inspirerende. Det viser at forståelse kan føre til helbredelse. Absolutt. Tror du vi kan bruke dette i hverdagen? Definitivt. Små handlinger av vennlighet kan gjøre en stor forskjell. Jeg er enig. Selv ved uenigheter kan det vise forståelse endre samtalen. Ja. Det oppmuntrer andre til å svare positivt også. Medfølelse er virkelig en styrke verdt å dyrke. Leksjon 58, smarte shoppingvalg. Morgen Anna, det er viktig. Hvilke merker vil du anbefale med disse funksjonene i tankene? Hei John, jeg vil si at merker som Patagonia og North Face er flotte for utendørsutstyr. Det er utmerkede valg. De fokuserer på holdbarhet og bærekraft.
Nøyaktig. Jeg elsker også at de tilbyr en rekke stiler for forskjellige aktiviteter. Foretrekker du noen spesifikke funksjoner når du velger utstyr? Jeg ser etter vanntette materialer og god isolasjon, spesielt for vinteren. Smart. Pusteevne er også avgjørende for komforten. Absolutt. Det handler om å finne den rette balansen i kvalitet og komfort. Og ikke glem stilen. Det er fint å føle seg bra samtidig som man er praktisk. Helt. Mote og funksjon kan gå hånd i hånd. Sikkert. La oss utforske noen alternativer sammen denne helgen. Leksjon 59, treningsrutine. Hei Anna, ideelt sett er 3 til 4 ganger i uken en god balanse for generell kondisjon. Hei John, jeg er enig. Denne frekvensen bidrar til å opprettholde en sunn rutine. Nøyaktig. Det holder kroppen aktiv uten å overdrive det. Hvilke typer øvelser inkluderer du i rutinen din? Jeg liker en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Hva med deg? Jeg foretrekker yoga og litt lett jogging. Det hjelper meg også å slappe av. Det er en flott kombinasjon. Yoga er utmerket for fleksibilitet og oppmerksomhet. Ja. I tillegg er det en fin måte å slappe av etter en travel dag. Setter du deg spesifikke mål for treningen din? Jeg prøver å sikte på minst 30 minutter med trening hver dag. Det er et solid mål. Konsistens lønner seg virkelig i det lange løp. Leksjon 60, søvn og trening. Hei Anna, å få nok søvn er avgjørende for den generelle helsen. Hei John, absolutt. Søvn hjelper kroppen vår med å restituere seg og fungere bedre. Nøyaktig. Trening er også så viktig. Det kan forbedre søvnkvaliteten. Høyre. Det er som en syklus, god søvn fører til bedre trening og omvendt. Hvilken type trening synes du hjelper deg med å sove bedre? Jeg synes at lett tøying eller yoga før sengetid virkelig hjelper meg med å slappe av. Det er en god idé. Jeg foretrekker en rask spasertur om kvelden. Å gå er fint. Det renser sinnet og kan slite deg ut akkurat nok. Ja. Det handler om å finne det som fungerer best for deg. Leksjon 61, et sted for alle. Hei Anna, jeg tror alle fortjener et rom ved bordet. Hei John, absolutt. Det er viktig å gi husly til hjemløse. Ja, og vi bør også ta vare på eldre og bevegelseshemmede i samfunnet vårt. Definitivt. Alle trenger støtte, spesielt i tøffe tider. Det handler om å skape håp for de nødlidende, ikke sant? Nøyaktig. Når folk føler seg inkludert, kan det forandre livene deres. Hva tror du er noen måte vi kan hjelpe? Frivillig arbeid ved lokale krisesentre er en fin start. Det er en fantastisk idé. Selv små vennlighetshandlinger kan gjøre en forskjell. Ja. Å donere klær eller mat kan virkelig hjelpe de som trenger det. Og bevisstgjøring om disse problemene er også avgjørende. Leksjon 62, demokratiets utfordring. Morgen, Anna, demokrati høres bra ut i teorien, men noen ganger føles det ubrukelig. Hei John, jeg er enig. Det kan være som å prøve å balansere for mange meninger på en gang. Nøyaktig. Idealet er at alle skal ha en stemme, men det kan være kaotisk.
Ja. Det er utfordrende å finne felles grunn mellom ulike synspunkter. Noen ganger fører det til gridlock, der ingen beslutninger kan tas. Høyre. Det kan være frustrerende for folk som ønsker fremgang. Tror du det finnes en løsning for å få den til å fungere bedre? Kanskje kan fokus på dialog og kompromiss hjelpe. Det er et godt poeng. Å oppmuntre til åpne samtaler er viktig. Ja. Det fremmer forståelse og samarbeid mellom ulike grupper. Til syvende og sist handler det om å jobbe sammen til det beste. Leksjon 63. Offentlig transport. Hei, Anna. Ja, det er trikker og trolleybusser også i byen vår. Hei John, jeg vet det. Men disse rutene er mer begrenset sammenlignet med vanlige busser. Nøyaktig. Det kan være upraktisk for folk som er avhengige av offentlig transport. Ja. Å utvide disse rutene kan være til nytte for mange pendlere. Det ville det. Flere alternativer betyr mindre kø på veiene. Og det oppfordrer folk til å bruke kollektivtransport i stedet for bil. Høyre. Det er også bedre for miljøet. Tror du kommunen planlegger forbedringer? Jeg håper det. Det vil gjøre pendlingen enklere for alle. La oss holde øye med de lokale nyhetene for oppdateringer. Definitivt. Det er viktig å holde seg informert om transportendringer. Leksjon 64. Fremme resirkulering. Morgen, Anna. Å fremme resirkulering er så viktig for planeten vår. Hei John, absolutt. Det bidrar til å redusere avfall og spare ressurser. Har du tenkt på resirkuleringsvanene dine i det siste? Ja. Jeg prøver å være mer oppmerksom på å sortere avfallet mitt. Det er flott. Hver lille innsats teller for et sunnere miljø. Jeg oppfordrer også vennene mine til å bli med på resirkuleringsinitiativer. Det er en fantastisk idé. Å spre bevissthet kan inspirere andre. Ja. Det handler om å gjøre det til en samfunnsinnsats. Har du noen tips for effektiv resirkulering? Jeg anbefaler å sjekke lokale retningslinjer for å vite hva som kan resirkuleres. Godt poeng. Å forstå reglene kan utgjøre en stor forskjell.